Søtpoteter fantastisk på farge og søt på smak. Så søt at den faktisk kan brukes til desserter. Skyll og skrell på vanlig måte. Søtpoteten passer dessuten ypperlig med Østens krydder. Søtpoteten kan brukes som kløftpoteter, enten sammen med vanlig potet eller for seg selv. Den er litt mer melen konsistens og har litt kortere tilberedningstid. Del den opp i jevne biter. Legg den i en ildfast form. Tilsett olje, salt, pepper og bak den i ovnen på 180 grader i ca. 20 minutter. Neste gang du skal lage potetstappe, så kan du enten lage den kun på søtpotet, eller du kan blande med vanlige poteter og få en fantastisk lyseoransje farge på stappa.